Det var rovdyrdebatten, og hvis dere husker hva som var debatten, det var hvem var det som tok beslutningen, det var akkurat ulv da. Så brukte jeg et bilde, at det et problem, at, som da noen ble veldig sinte for, at det de som kan sykle, så er det elsykleren sin da, som kan ta elsykleren sin på jobb i departementet i Oslo. Det de som beslutter, mens de som blir berørt av beslutningen, ikke har noe makt. Og da var det kalt kynisk og spekulativ, og alt mulig at det satt så store motsetninger mot hverandre. Det hardeste sagt er at noen tar sykkel på jobben. Men poenget mitt med denne debatten, var noen ting. Det er at de som blir berørt av politikken har nesten ingenting de skulle ha sagt. De som tar beslutningen, de har veldig fort unger i samme skolen som den redaktøren som skriver kommentaren om hvorfor dette er klokt og dumt. De har fort, fort på samme restauranten som de som er ledende byråkrater. Og så går debatten i Oslo-bobla, og da blir det en feil debatt. Akkurat som hvis man skulle bestemt trikkepolitikken i Oslo, i Tromsø. Og så var det Kjalg Fjellheim som skulle skrevet alle kommentarene om trikkeutfordringen i Oslo. Og så skulle det være debatt på NRK Troms om alle trikkeutfordringene i Oslo. Og så skulle Ivar Prestebakmo ta alle beslutningene. Det hadde blitt en dårlig løsning. Ivar er en innsikker.